No, es super sync fire, I also something. Ja, där har pärren igen. Tre Hvordan? mann. Fuck, 60. Fra deg? Ja. Der? Oi, det er en hel squad her. Yep. På meg. Ah. De står og kikker ned med jevne mellomrom, så det... Ja, de kikker på meg. De kom på meg nå. Damn. Kommer det lyd da, gutter? Ja, det tror jeg.